folkens, som dere ser, så vi spiller jo fremdeles Dead Island Riptide. Og jeg har lært meg å sparke, det var en mann jeg trykket på det for. Så da skal vi gå bort til at vi skal ta litt quick fly style spark. Han trina, og det gjorde jeg også. Kom da opp der, pappa. Ok, da var han ferdig. Hæ, hva du vil da? Hæ, hva du vil? Hæ? Kødder du ikke med meg, vet du? Hæ, kom igjen! Jævla zombie-fuck. Haha. I gotcha. Ok, energidrikke. Veldig, veldig bra å få. Energidrikke. Synd ikke går an å spare på det. Men jeg har vel full energi nå, så jeg trenger vel egentlig ikke å drikke mer av det heller. These young poor motherfuckers got a last meal. Det kan du skrive det på. Ok, boom! Boom! Han er så god i bakken, da. Er det flere? Hvor mange flere er det? Er det ikke der borte? Nei. Kom. Gå vekk! Oh my, herre. Ok, og så tar vi en huve. Nesten da. Men vi tok den i hvert fall, vi lever enda, så det er det viktigste. Ok. Da. Hvor skal vi? Ok, vi skal denne her. Jeg tror kanskje vi bør sjekke etter ressurser. Om vi har noen ting her som vi kan bruke. Oh my god! Der var den. Die! You fucking zombie bastard. Ok. Ok, alt under kontroll. Alt under kontroll. Jeg vet nøyaktig hva jeg driver med. Men vi må fremdeles ha ressurser. Vi får ta oss av sikkerhet. Dø! Zombie! Ok. Når zombien der levde, så da var det bare å bekvitte den. Har vi noe her på kjøkkenet? Den maten der inne, den tror jeg kommer til å bli ganske fordreven. Er du kokken eller som har laget deg igjen her? Du er en jævlig dårlig kokk, vet du. Bang! Nå er det i hvert fall den mest macho-kokken jeg har sett noen gang. Sånn. Bang! Ja, men så dø da! Sånn. Der ble det litt gitan. Herregud. Altså, det er greit når jeg ser zombien på forhånd, men det kommer sånn der overraskelsesmoment. Det er ikke noe gøy. Det er skummelt og ekkelt. Politibatong level 16, hvilken level er vi igjen? Ja. Vi får ikke brukt det. Vi kan bare ta den, altså. Sånn. Så har vi i hvert fall noen batong. Få se. Inventory. Fordi det er det vi har nå. Det er jo ikke ødelagt enda. Men jeg vet ikke, vi er level 15, ja. Jeg aner ikke når vi går opp til neste level, altså. Men da er det tydeligvis ikke... Åh, herregud! Jeg trodde at det der var en zombie, noen som kom her og begynte å bli redd her. Men greit, jeg tror ikke vi har noe mer her å hente, så jeg tror vi bare beveger oss videre. Er det noen inn her, eller? Ja, det greier jeg ikke å se. Vi får bare håpe på det beste. Ok. Oh my god! Ah! Jeg vil ikke! Jeg vil ikke! Bare dø! Ok.
Ok, vi har en kar der borte også. Ok. Ok. I'm good. I'm good. Ok. Jeg har litt Norge her nå, merker jeg. Du, zombie-mungus. Sånn. Haha. Gotcha. Jeg kan si det sånn at hvis spillet her blir en hit på kanalen, så går jeg over til det der jeg har lyst til å spille litt mer med Dying Light. Det er noe som er litt tilsvarende, det spillet her. Bare litt mer parkour og sånne ting. Ok. Da vi fikk ut den. Vi fortsetter innover. Og hva har vi her? En PC. Masse elektroniske greier. Vi kan, det her er jo gode ressurser, så vi kan lage ting. Jesus fucking Christ. Oh my god. Helvete, jeg hater sånt som skjer. Sånn, der ble jeg gutten. Jesus! Ok, vi bare knuser huet på den, så jeg er sikker på at vi faktisk er derre. Så tar vi den. Sånn. Og her har vi en... Hva er det for noe? Er det en bedre kanskje, eller? En baktong? Det finner vi fort ut. Er det så trygt å gå ned i her, da? Vi har en zombie der borte. Jeg vet ikke hvor lurt dette her er, egentlig, altså. Men jeg trenger den, skal vi se. Her kan vi reparere litt. Jeg tror kanskje jeg vil reparere den der debattongen. Skal vi se. Ok, create. Vi må police batong. Eller vi har jo egentlig batong som er bedre enn det greiene her, tror jeg da. Jeg tror ikke det er nødvendig. Skal vi se, create. You don't have any blueprints. Nei, ikke. Jeg tror ikke jeg har lyst til å fikse noe særlig på denne greia, for da vi kan bare bytte ut med den andre. Og vi går snart opp i level likevel. Skal vi se, da vi har den. Nei, vi bruker batongen først, tenker jeg. Ok, det var flere, ja. Greit. Selvfølgelig er det flere. Hold dere unna meg! Hold dere unna meg! Gå vekk! Gå vekk! Unna! Bare... Dø! Nei! Ok, han slo meg ned. Han slo meg faktisk ned. Ok. Ok. Jeg har kontroll. Jeg har full kontroll. Ok, kom an. Kom an. Og der. Der har vi. Haha! Tok hun. Så var det deg. Bang! Og bang! Dø, din jævel. Sånn, du hadde ingenting på deg. Og... Og da har jeg kameraten der igjen. Kom igjen da. Hæ? Tror du ikke hoppet beina, eller? Er det flere, eller? Ok, han sliter litt nå. Bare slå den i huet. Ok, jeg tror den er død. Jeg tror vi tok den. Batongen begynner å bli ødelagt. God. Den lyden liker jeg ikke. Ok, who the fuck want to fuck with me? Never leave in dry land again. Ja, det er enten det, da gjelder det å få flere zombier, så det går ikke så mye valg egentlig. Oh my god. Ok, jeg tror vi skal gå over til skiftenøkeren. Det var skummelt, det.
Ok, da var han ferdig. Da var det deg. Den er faktisk ganske effektiv, den der nøkkelen der. Den kan jeg fortsette å bruke. Så var det deg da, hæ, big man. Er ikke noe som er en jævla bossefyr da? Du kødder noe, du. Er det bare meg, eller sparker jeg han gjennom den døra eller skapet, eller hva du skal forestille? Det er noe av det teiteste jeg har sett på lenge. Ok, bare slå den bort, og så bare bang, bang. Hold det unna, hold det unna. Så var det deg. Boom! Og boom, der ja. Knuste hodet på den. Ok. Herregud, det er så vettaskremt at det er helt drøyt. Nei, ba. Jeg prøver at jeg treffer hodet deres. Ok, jeg traff hodet. Greit. Hadde alt under kontroll. Men la oss gå opp. Håper ikke det er noe der oppe. Det er det helt sikkert. Oh my god. Lars med det. Pa. Ok, jeg fikk shotgun ammo. Hva hjelper det? Altså, i spill vanligvis, og hater jeg å bruke shotgun, men jeg tror shotgunen er en veldig fin ting i dette spillet. Og her har vi masse gode våpen. Masse gode saker. Vi tar alt som er vi. Sånn. Jeg vil bruke shotgun. Kan jeg få bruke den jævla shotgunnen? Altså, inventory, hvis det var shotgunnen jeg fikk da. Weapons. Skal vi se. Hvor er... Der har vi shotgunnen. Ok. Weapons, ok, greit. Sånn, der har vi shotgun. Da tar vi den, og så kviper vi den. Jeg kan ta over for den begynner å bli dårlig. Og så kan vi ha et batong. Skal vi se. Ja, det er helt riktig, folkens. Det var en alarm som dere hørte akkurat. For på dette tidspunktet nå, så er klokka 5 på morgenen. Jeg skal jo på jogging så for lenge. Men jeg tenkte jeg skulle stå opp litt tidlig da, og gjøre litt opptak. Men uansett, vi skal bytte ut denne her. Skal vi se den, og så må vi droppe den først, kanskje. Eller, nei. Jeg kan gå ut. Ok, whatever. Vi får bare ta det som det kommer. Vi skal denne veien her. Nå skal jeg være klar med avtrekkeren. Nå er ikke jeg sikker på noe som helst her. Plutselig så dukker opp en eller annen zombie-jævel dritt. Som for eksempel der borte. Halla, gutta. Er du sulten? Det var noe effektivt da, det skal man ha.
Jeg tror han på mer... Somebody need to get this ship under control. Ja, lykke til da, man. Hva skjedde nå? Hvor er haglene? Jeg får bytte den ut, jeg. Altså, inventory, du skal ikke... Du skal fremdeles ha den shotgunnen. Ja, equip. Ta den der, i stedet for. Sånn. Den shotgunnen her, den tror jeg er ganske heldig. Men jeg må fremdeles holde siktet, og der har vi den der borte. Og han kommer hit. Ja, vet du hva? Vi skal ta ham med denne her. For jeg tror vi skal spare på de her hagleskuddene, egentlig. Det tror jeg er en god idé. Ok, folkens. Vi er på 16 minutter av denne episoden her, så jeg tenker vi avslutter her også. Så tusen takk for at dere så på. Hvis dere, som vanlig, hvis dere ønsker å se mer av denne serien her, så må dere trykke på like. Og gjerne kommentere i kommentarfeltet hvilke spill dere ønsker å se på kanalen min. Nå som jeg har startet litt opp igjen, så kommer de flere som ønsker til å bli litt mer prioritert. Så det er bare å si fra hva dere ønsker å se. Hvis dere vil se mer av hva jeg driver med på kanalen i fremtiden, og få varsling, så må dere trykke på abonner. Og da gir dere meg en viss støtte på at dere liker det jeg leverer. Så tusen takk for at dere så på. Ha det bra.